Mark ødela å åpne målet mitt, men så fikk han det på en eller annen sinnssyk måte fram igjen igjen. Mark, det var du som tok ballen når jeg hadde åpent mål. Det var du, ok? Ja, ja. Det kan du skrive i panna di. Mark, du skjøt ballen mot veggen. I stedet for det, så kunne jeg bare skutte den i mål. Det var det som skjedde, ok? Nei, men det var det jeg mente. Du så jo ikke det selvfølgelig, ikke sant? Det jeg mener. Det så jo ikke du, for du ser jo aldri det. Bra, Mark. Fin. Vent, jeg vet ikke. Oi, vi har tid, vi har tid. Smart. Så da tok du din rolig. Det var bra. Nei, nei, men det var perfekt. Oh my bad. Faktisk. Nei, jeg hadde egentlig tenkt å ta, altså det vil si sprette ballen, men jeg vet ikke om jeg var over tiden i gang. Åh. Når vi er skittende,
altså når vi spiller Rocket League og er skikkelig rollebevisst, sånn regardless om vi legger eller ikke. Hvis du er veldig rollebevisst, og vi ikke møter sånne chasers som bare er ute etter å chase, så vinner vi, altså. Da vinner vi nesten uansett. Det er godt å se.